I et nesten tomt venterom sitter siste mann ut i Tromsø, Irma. Musikk står veldig høyt for meg. Når det ikke er noe annet som hjelper, så er det kun musikk som kan få meg gjennom ting. Både det å føle seg misforstått blant folk, og når man føler at ingenting annet hjelper. Jeg føler meg mer hel når jeg synger og opptrer foran folk, selv om jeg er veldig nervøs. Jeg kjenner det i magen, og jeg grugleder meg. Det blir spennende å synge for Greven og alle de her. Jeg synes Margaret Berger virker veldig kul. Så det blir spennende å synge for henne. Og ja, kjempebra. Du ser det siste stol her nå. Så nå er det... Det er snart. Det er der den gode og dårlige nyheten kommer inn. Det er din tur nå. Det er det, ja. Det er det. Så jeg skal bare si lykke til. Tusen takk. Og så skal du få gå inn. Ok. Greit. Lykke til. Yes. Hallo. Velkommen til oss. Tusen takk. Litt sånn gitarlyder på veien. Hørtes ut som nesten mistet den i bakken. Det var meg. Litt klumpsatt. Du, velkommen til oss. Tusen takk. Hva heter du? Jeg heter Irma. Jeg er 16 år. Og hvor lyst har du til å vinne Idol? Kjempelyst. Bombe. Du, du slår meg ikke en som melder deg på Idol. Nei, altså, jeg ble oppfordret av skolesjefen i kommunen min da. Hva sa du? Av skolesjefen i kommunen? Vi hører mye som mamma, pappa, søster. Ja. Hun må jo ha sett noe i deg som gjør til at hun oppfordrer deg til å melde på Idol. Jeg har spilt litt rundt om i kommunen hjemme, så... Så bra, da. Jeg er hipp på å høre deg synge. Jeg også. Jeg også. Nå er vi kjempenysgjerrige, og så gleder vi oss. Og så du? Ja. Dette her er... Nå er du her. Nå står du på merket. Dette her skal bli gøy. Trekk pusten, og så lykke til når du er klar. Tusen takk. Sometimes I feel like throw my hands up in the air. I know I can count on you. Sometimes I feel like saying, Lord, I just don't care. But you got the love I need to see me through. When food is gone, you are my daily meal. Oh. When friends are gone, none of my savers of love is real. Your love is real. You got the love. You got the love, and you got the love. You got the love. You got the love, and you got the love. You got the love. You got the love, and you got the love. You got the love. You got the love, and you've got the love. You got the love. Tusen takk skal du ha. Wow. Margaret. Nei, jeg... Vent da. Altså, det er noe... Du er... Det var helt nydelig. Sant det var? Ja. Det var fantastisk fint, rett og slett. Dansken? Nei, dette var... Det var fantastisk. Tusen takk. Her er noe vi kan bygge på. Jeg, særpreget, altså. Ja, det er det det er. Jeg tror det er hele verden for mine føtter. Og jeg tror at når du får sluppet deg helt løs, så tror jeg du kan gjøre helt magiske ting, altså. Jeg vil si det. Si det. Ja. Hva betyr det? Du er en artist. Jeg mener at det ikke er sånn at du trenger Idol. Men Idol trenger sånne som deg. Som bare får meg til å føle så mye fra første setning. Selv om det er litt klabbing og sånn. Har ingenting å si. Stemmen din er så fin.
Og jeg blir rørt. Det er det mest ærlige verden. Når man blir rørt av musikk. Så, da synes jeg bare vi skal gi deg et klart og tydelig. Ja! Vi hilser skolesjefen, da. Vi ses i Oslo, Irma. Ha det. Konge. Wow. Det var en deilig måte å runde Tromsø på, da. Ja. Precis som Margaret sa, det er ikke sikkert at du trenger idol. Men vi idol er veldig glad for at vi har deg i hvert fall. Ja. Så må du hilse denne skolesjefen og si tusen takk og hilse for alle oss her. Jeg skal gjøre det. Greit. Yes, vi snakker snart. Ha det. Tromsøs siste deltaker brakte gråt til dommerpanelet. Vi får se om Trondheim klarer å levere samme varene når vi drar der. Vi snakkes.